noen dager når man har vært på jobb, og man litt sliten og kommer hjem, så frister det ikke så veldig mye å begynne å mekke til mat. Jeg setter på steikene før jeg går til butikken. For da jo da, når jeg har vært på butikken og da kommer hjem, så jo steikene varm, så kan jeg bare sette det rett i. Og en Raimond spesial jo ikke vanskelig å lage, så det går veldig fort. Oppskriften egentlig veldig enkel, altså det ikke så enkelt som at jeg strør på med litt champignon og litt ost og kanskje litt salt og pepper på slutten. Verre det ikke. Men til gjengjeld så får man en vanvittig god pizza.